Hvis jeg snakker om involverende lederskap, så snakker jeg om å involvere. Det betyr ta med de som skal være med og skape noe, inn på å diskutere og tenke høyt på hva skal til for å få til det vi skal få til i lag. Det betyr jo at jeg må sikre at eksempelvis når jeg er landslagstrener, så må jeg ta med spillerne og de andre i teamet på å forklare hva oppdraget er, først og fremst. Og som landslagstrener så hadde jeg et veldig tydelig oppdrag i forhold til et overordnet mål. Og det overordnet målet er ambisiøst i håndball kvinner, og håndball menn også nå. Og det er å kjempe om medalje i alle mesterskap. Og da er det jo viktig igjen, hva betyr det for oss som skal skape det resultatet? Og da er det ikke bare jeg som har svaret, da vil jeg gjerne ha ideer fra hver og en som skal skape det resultatet. Hva betyr det? Og det er en involvering i forhold til et mål. Og så er det jo neste involvering er jo en involvering i forhold til hva skal til for at vi skal nå det målet der. Og da er det igjen å få et bilde av det spillet vi tror vi skal skape for at vi skal slå de beste konkurrentene. Og da er det heller ikke bare mitt bilde, da er jeg veldig nysgjerrig på hvilket bilde og formening har de spillere som skal skape det spillet. Og da er jo det et diskusjonstema. Det som har vært spennende er jo å få et godt bilde for meg på hva kan spillere. For det er jo et utgangspunkt igjen for hvordan skal vi nå noen nye mål? Og hvordan ser spillere på sin egen ferdighet og sin egen kvalifikasjon når de da er involvert og invitert i et lag? Og den nysgjerrigheten har vært helt nødvendig for å treffe mye mer presis på hva skal vi jobbe med. Både for den lagmessige utviklingen i samspill i de ulike fasene, og for den personlige utviklingen til hver enkelt spiller. Et mål med den involverende lederskapet er jo å lede på en sånn måte at de du leder blir god til å lede seg selv. Det betyr at de skal kunne lede seg selv i den konkrete kampsituasjonen, spillsituasjonen, motspillsituasjonen, men at de skal være gode til å lede seg selv i totale livet sitt. Sånn at der kom jo inn med en ganske stor forventning om at de hele tatt her skulle kombinere landslagsspill, toppformatspill, med en utvikling på utsida av håndballen. Enten det var akademisk utdanning, eller annen utdanning, eller en jobbutvikling. Så det å lage den helhetlige planen sin, og det må gjerne ta lang tid for at det er noe med å finne en god balanse tidsmessig. Men det lederskapet er også viktig i forhold til den medansvar og å være i føresetter i sitt eget liv. Og det synes jeg har fått god effekt av og god kultur på med håndballjentene. Og det er en viktig nøkkel å jobbe videre med i norsk toppidrett. Målet med å involvere er jo å skape et eierforhold og et medansvar og en forpliktelse. Og en forpliktelse på et mål som gjerne er større enn ditt personlige mål. Og når du driver med lagspill så kan det være ganske logisk for at du skal bidra til å skape et mål med det laget. Men det som du på organisasjonsnivå nå jobber mer med er jo at det ligger et felles verdigrunnlag i botten der. Så når håndball over mange, mange år har hatt begeistring, innsatsvilje, respekt og fair play, så er det jo helt avgjørende viktig at vi bruker tid på det, og tenker på hva betyr det for oss. Og jeg skal kjenne som leder i norsk håndball, eller leder på Olympiatoppen, hvor du har idrettsglede, helse, ærlighet og fellesskap. Hva betyr det for mitt lederskap, og hvordan jobber jeg da sammen med de idrettene jeg jobber sammen med det verdigrunnlaget i innunder huden, og da skal jo det være en praksis. Så når vi med landslaget bruker tid på de verdiene, så er det jo hva betyr det for oss? Og da vil gjerne hva betyr det for oss på banen? Hva betyr det for oss utenfor banen? Og da er det jo igjen viktig at hver enkelt tenker gjennom det. For det har jo noe med det personlige engasjementet og det personlige ansvaret, og så har det med det fellesskapet som skal utvikles. For å få utøvere til å ta mer ansvar, så trenger de å få tid til å stole på seg selv. Og min erfaring der er jo at da måtte jeg som leder og trener vise at jeg tror på de kvalitetene som den enkelte spiller, som jeg så i den enkelte spiller,
Og enda viktigere var det at de begynte å tro på sine kvaliteter selv. Og da husker jeg i starten, når vi begynte med personlige samtaler, så var spillerne egentlig ganske stille. Og vi hadde satt av en halvtime med meg for å bli veldig konkret på individuelle styrker. Etter hvert som vi økte den dialogen, så kom det jo mer på banen. Og det siste året jeg var, i hvert fall var trener, så rakk vi jo ikke alt i løpet av en to timers samtale heller, når vi hadde litt grunnligere gjennomgang på den involveringen i forhold til personlig styrke, personlig nye utviklingsmål. Den trua på seg selv er jo ikke gitt, selv om den kvalifiserer seg til et landslag. For ofte så er det jo en respekt for gode medspillere, og du er på jakt etter å utvikle deg og komme til den maksimale prestasjonsevnen, og da kan det jo være noe stress i forhold til det å tro på om en er god nok. Og det er jo igjen, skal du ta ansvar i gitte situasjoner, i spillsituasjoner, så har du ikke tid til egentlig å høre på beskjeder fra noen andre. Du må stole på deg selv i det motspillet. Og du må stole på medspillerne dine og få den kommunikasjonen. Og da er jo gradvis å begynne å tro mer og mer på det. Og det kan være gjennom å forsterke det du er god til, og det kan være gjennom å vise bilder både på video og statistikk, og samtidig også bli mer åpen for hva jeg kan jobbe med for å bli bedre. Og hvis de finner de svarene etter hvert selv, så er det en helt annen motivasjon og trøkk i det arbeidet som de går inn i. Og det samme gjelder jo på lagsnivå, at det kan være gruppeprosesser på det samme, som ender opp med at man kan sitte i hele teamet og diskutere åpent. Hva skal vi prioritere nå for at vi skal virkelig tro at vi skal slå den argeste motstanderen? Hva skal ligge i spillet vårt da? Hvordan skal vi utvikle det? Og hva skal du ta med deg hjem i trening når du er 6 uker hjemme, for at du skal bli enda bedre rustet når du kommer på samlingen? Og det ble en god praksis. Og dermed så ble jo en av involveringene var jo å bruke tid på lagsamlingen og planlegge de ukene du skulle være hjemme. Hvordan skal du få tid til å jobbe med dine spesialiteter? Og i starten så var det ganske tungt å få jentene til å planlegge det, for at de visste jo egentlig ikke hva klubbtreneren hadde på planen sin. Men etter hvert som det ble en dialog med klubbtreneren på det, så ble det bedre og bedre. Og det høres ut som det er i godt gjenge nå i dagens landslag. Ja, det føler jeg vel at vi fikk egentlig mange svar på, men det går jo alltid opp og ned, for det er jo ikke sånn at alt går bare på skinna en vei, og det er ikke sånn at for dem det er i stor grad involverende, at du kan overlette alle svarene til hverken enkeltspillere eller grupper, så det er jo et teamarbeid der hele veien. Men det er to episoder som er veldig sånn sterkt for meg. Vi har 3 kamper mot Frankrike på hjemmebane. I den tredje kampen så overlatt vi all lagledelse og konforberedelse til spillere som var skadet. Så Tore Hergersson og jeg satt på tribunen under kampen. Og vi hadde 3 kamper mot Frankrike, og det var den midterste kampen vi vant mest. Så spillerne visste utmerket godt hvordan de skulle lede det laget. Det de sa, de jentene som var lagledere, det vanskeligste var å bytte ut og inn spillere. Så fikk de også kjent på det, at det faktisk kan være noe dilemma der. Den andre er helt sånn, det er flere episoder i EM i 2004, når vi spilte mot Ungarn i semifinalen da. Da tenkte jeg at her, du tror aldri at det går av seg selv, men det var bare en fryd å se den flyten som var. Og så den siste opplevelsen jeg så måtte var jo spesielt den OL-finalen mot Russland i 2008, hvor jeg trodde nesten ikke det jeg så, og samtidig var redd at spillere skulle begynne å slappe av for at vi ledet så mye. Men de beroliget meg med det på tribunen, nei, på benken, at de slappet ikke av, de var bare glad. Så det var mange situasjoner også i enkeltkamper hvor du ser spillere ta lederskap. Det kan jeg huske mange episoder på. Ja, i forhold til lederskap, så tenker jeg jo, skal du få med deg motiverte folk og folk som har lyst til å utvikle seg i forhold til potensialet hver og en har, så tenker jeg involvering er en nøkkel. Og det å trigge til at de virkelig skal ville utvikle seg og stole på sin kvalifikasjon eller sin kompetanse. Og det lederskapet opplever jeg at vi har i Olympiatoppen fra øverste leder,
det lederskapet ser jeg igjen i enkelte andre miljøer, og jeg har jo borti ofte invitert i både offentlig sektor og næringsliv og i andre sammenhenger til å dele den tenkingen og den måten vi har jobbet med, og særlig den teamorienteringen, hvor da involvering en nøkkel. Den er det mange som har lyst til å utvikle videre og øke engasjementet på. Så jeg har veldig tro på det, og har du sett det i praksis når jeg diskuterer med andre ledere. Så det jo bare jeg som har drivet involverende lederskap. Det heldigvis drives det mange plasser, og jeg var jo heldig som ung spiller selv i klubben Nessegutten og ha fantastiske trenere der, som allerede med oss ungene begynte å involvere oss i forhold til hva viktig for deg. Hva har du lyst til å bli god på? Hvordan kan jeg hjelpe deg? Hva skal vi gjøre? Så det er nok mange som gjør det, og det kunne vært mer synlig.